Velkommen til Papas Tapas. Jeg går og følger til meg. Skal jeg vise dere bordet deres? Ja, jenter. Her er bordet deres. Så skal jeg bare finne menyen til dere. Så er det bare å sette inn og kose seg litt. Tusen takk. Takk. Den vil jeg ha. Ja, har dere funnet ut hva dere vil ha? Den. Ja, men da skal dere få den veldig snart. Hei, velkommen til Papas Tapas. Bare forløp til meg, eller bare gå i forveien. Det ser ikke særlig bra ut her. Nei, det er nesten lignende. Men da får vi maten fort, da. Ja. Hva skal dere ha? Jeg kan ta den, ja. Ja, du da? Jeg tar dem her. Det var på tide. Den er mine. Jeg fikk to tomater over veien. Vet ikke. Det var sikkert ikke ketchup. For å komme til andre siden. Ja, vi kan det. Hei, dere. Hvor fikk to tomater over veien? Ikke peil, jeg vel? Nei, hvorfor? For å komme til andre siden. Ja, så hva er favorittfargen din da? Blå. Unnskyld, hvor rom 12? What? Oh, excuse me, where is room 12? Oh, it's right over there, honey. Oh, thank you. Yeah. Unnskyld, hvor rom 12? Where is room 12? Åh, karabarabuska. Ja. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so